Her har vi en gutt som ute og leker I regnet. Han ser at det kommer regndråper fra himmelen. Her det regndråper som kommer ned fra himmelen og ned på bakken. Og det har regnet såpass mye at det har samlet seg vann på bakken. Her har vi en sølepytt. Og I sølepytten så står han gutten. Han ser veldig fornøyd ut. Han har et kjempestort smil. Og han har på seg en regnfrakk, så han ikke skal bli våt I regnet. Her ser du at regndråpene treffer hetta på regnfrakken, så hetta den beskytter hodet sånn at ikke håret skal bli våt. Og her kommer regndråpen og treffer hetta, boing. Og treffer her også, boing. Og her, boing. Og så treffer regnet ermet på regnfrakken. Det ermet, det det som beskytter armen. Og her så kommer regndråpen, boing. Og så dette regndråpene og treffer bakken og sølepytten her. Boing, boing. Så den regnfrakken, den beskytter kroppen sånn at ikke gutten skal bli våt. Og den stengt med glidelås her. Helt opp under haka. Og den regnfrakken ganske stor, den ganske lang. Den går nesten helt ned til anklene. Så her så har du benet og kneet og anklen. Og regnfrakken den går nesten helt ned til anklen. Regnfrakken den gjennomsiktig. Vi kan se tvers igjennom den. Så under regnfrakken så ser vi at gutten har på seg en lilla skjorte. Og den kortermet. Den har korte ermer som går fra skulderen og ned til albuen. Og den skjorta den stengt med to ganske store runde knapper. Her har vi en knapp og en knapp til. Hver av knappene har to hull. Her har du ett hull, to hull. Ett hull, to hull. Og så har gutten på seg en shorts, en grønn shorts, og støvler. Røde eller kanskje oransje støvler. Og de støvlene, de har skolisser. Kan vi se. Gutten holder et kosedyr I høyre hånd. Her så holder han hodet til kosedyret. Dette en sau. Den veldig søt. Den har to svarte ører og to bittesmå svarte øyne og en liten rosa nese. Og så har den en krøllete hår eller ull på hodet. og så masse ull på kroppen. Og sauen den har fire ben. En, to, tre, fire ben. Og på tuppen av bena, det svarte du ser her, det klover. Så sauer, de har klover, mens gutten, han har føtter. Og så har den sauen på seg en regnfrakk. Og den regnfrakken den også gjennomsiktig, akkurat sånn som regnfrakken til gutten. Men regnfrakken til gutten den stengt med glidelås, mens regnfrakken til sauen den knyttet sammen med noe hyssing eller noe snøre eller noe. Så gutten han ute og leker I denne sølepytten. Han står på ett ben, og det andre benet står I lufta. Så her så står han fast på bakken. Men her så ser du at foten I lufta. Så det kan se ut som han kanskje tramper I denne sølepytten. Sånn hardt med bena. En, to. En, to. Og så tipper jeg at det spruter litt vann rundt når han tramper hardt. Så det det. Her har vi da en herlig regnværsdag med en veldig fornøyd gutt som ute og tramper I en sølepytt.